Alright, folkens. Jeg er nå tilbake på den her Huemul-stien, som det heter. Og ja, bare gjøre litt standard trening. Som du kan se her, så er det ganske så, skal vi se her. Det er ganske nice. Nå er det ca. Ja, 8-9 grader. Faktisk ganske kaldt. Men jeg tenkte bare å gi litt sånn inside-info her. Fordi at jeg skal jo publisere en podcast om det her prosjektet, som, eller den FKT-greia, som vi gjorde forrige uke. Og innover her, skal vi se, først kan jeg si det at der er Huemulfjellet. Og det uttales Umul, for at de har, når det starter med H, så er det en stum. Litt sånn i Frankrike. Og det er rundt det fjellet der vi sprang. For å komme hit, nå har jeg sprunget ca. 10 kilometer. Og så springer man opp gjennom dalen der. Og langs elva, du krysser elva kanskje 3 ganger. Og så ser dere at det er en, skal vi se om jeg kan peke. Der. Der er det en ganske heftig isbre. Og det er rett bak der den der zipline er, da vi måtte krysse elva med tau. Og så kommer vi over da det passet der, på baksiden av fjellet. Og det som er fett der er at på baksiden, når du kommer der, så er det sånn her. Så er det et fullt platå. Det er liksom ikke sånn at det går rett ned. Det er bare, det går kanskje ned 100 meter, så er det et platå med bare endeløs isbre. Jævlig rått. Skal jeg si det? Ja. Nå er jeg forresten ute på en standard løpetur. Morgentur, ca. Ja, 10 km inn, 10 km tilbake. Det blir kanskje 2 mil. Etterpå drar jeg kanskje på klatregymmen og kjører litt styrke. Som dere kan se, så har jeg spot-trackeren med meg. Den er ikke på, for den bruker litt batteri da. Men den har i hvert fall en SOS-knapp, som du ser der. Jeg kan skru den på hvis noe skjer. Og været, det kan jo... Oi, shit, nå har jeg vært skikkelig zoomed. Zoomed inn her. Været, det skifter ufattelig fort, så jeg har alltid med meg masse klær i sekken. Og sånn her ser stien ut akkurat her. Og ja, det er ingen folk her, for det her er ganske sånn øde sted. Vi møtte kanskje 20-30 stykker på hele turen, på 75 kilometer. Så, ja, ganske rått. Nå går det mot høst her og vinter. Så det er nok ikke lenge før vi ser snø nede i byen. Det har allerede begynt å komme opp i høyfjellet. Så. Ganske fett. Da ønsker jeg deg en fin dag, og så snakkes vi når jeg publiserer podcasten på Patreon. Ok? Ha det bra. Alright, folkens. Jeg tenkte jeg skulle gi dere en liten update fra hvordan jeg har det her i El-Chalten og i disse koronavirusdager kan jeg fortelle om at så vidt jeg vet, så er det ingen korona her. Og for å dra en liten spøk, så er det masse tomme koronaflasker i de kassen der. Så nå står jeg her, drikker morgenkaffe og ser litt utover landskapet her. Det dere ser der, det er den liksom lokale klatreveggen. Der man drar hvis man ikke har så mye skills, eller bare vil ha det litt artig. Jeg bor her. Og her er kjøkkenet. Og bak det fjellet der er den der Fitzroy-traversen som dere kanskje har sett. Den der Patagonia-logoen. Rundt hjørnet her skal vi se. Jeg filmet også fra stien i går, så jeg skal ta og klippe sammen de to klippene der. Innover her da, så går en elv som heter Rio Electrico. Og den ender opp i en svær isbre.
ganske simple kår her. Ganske heldig at jeg har wifi. Og ja, det er en ganske nice morgen. Jeg tror det blir en jævla fin dag. Og inni der da, inni der er kjøkkenet. Og det som var fett er at jeg traff på tre italienske klatrere. Og han ene er Arcteryx-sponsa. Og jeg snakket med Arcteryx i går, og de sa ordne et intervju med han, fordi han er flink. Men de rusher tilbake til Italia i dag, fordi at det de tenker er at det er bedre å være hjemme i Italia, noe som det allerede har skjedd der, enn å være her når shit hits the fan om garantert et par uker. Så ja, det var en liten update herfra. Jeg tenker å ta og prøve å få intervju med han i dag før han stikker, og så tar jeg og utnytter, ja, der kan dere se, fjelltopp bak der. Jeg tror faktisk det er Huemulfjellet som jeg sprang rundt her om dagen. Ja, uansett. Vi snakkes. All right. Da er vi inne fra rommet mitt. Som dere kan se, så er det ganske simple kår her. Her er det treningsleir, folkens. Her er det treningsleir. Det er ikke noe tvil om det. Men saken er jo at det er jo ikke treningsleir, det er bare livet mitt. Sånn er det her.